I snart to uker har FFK vært til stede her på La Manga. Dette er banen de har trent på. Her oppe bor hele FFK-troppen, men hvordan er det egentlig? Det ser ut på spillerhotellet hvor spillerne er innlogert. Vi har spurt kaptein Jan Tore Opphaug om å få en guidet tur rundt i leilighetskomplekset. Og her står du, Jan Tore Opphaug, kaptein på vårt FFK-lag. Hvordan er det her på La Manga egentlig? Vi gjorde det fint, vi. Vi får trene godt og vært litt uheldige med været. I dag skin sola, men det har vært litt kaldt, men vi har det bra. Dere bor jo på dette leilighetskomplekset her i to uker. Det er fine leiligheter, men kanskje litt kjedelig, eller? Ja, det er ikke så veldig mye å finne på her, det er ikke. Men vi har jo gode lagkompiser, så vi finner jo på noe om kveldene, så det har gått greit. Skal vi ta en tur og se litt på rommet til de forskjellige spillerne da? Ja, det kan vi godt, men advarer mot sterke scener, spesielt Young Boys, men vi går og prøver. Her er den vår nye keeper Jon og Lasse Stav. Nå er muret dem naken inn her, men han gamle Hans Erik. Her har vi da vår nye keeper. Her ser du, litt rotat. Og så har vi den Haugen bak på venstresida her. Da ser vi hvor sånn har ungguttene. Og inn her lukter ikke det bra. Her er meg Hans Erik. Her er litt mer rygger. Vi gamle guttene, vi liker å ha orden på ting. Vi litt mer strukturert, eller ungguttene. Det er veldig tilfeldig at jeg står på, altså. Her sitter vi om kveldene, diskuterer fotball. Det er veldig sosialt. Vi samles mange guttene i forskjellige rommene, og prater litt og skrever litt, og vi blir litt kjent med hverandre. Vask, ja. Det er Hans Erik som tar oss av. Lasse Stav og Erik Bråten, de har ikke rørt strømpene enda. Så vi vasker faktisk underbuksene deres. Helt utrolig, men det er sant. Nå har vi nettopp hatt trening og våres vaskemaskin i gang. Skal vi se om ungguttene etterpå, om de har satt i gang. Jeg tror jeg rekner med at jeg legger bare en haug på gulvet. Og det lukter ille. Film mot jobb, så du avdekker sjokoladevannet. Ja, ja, ja. Som dere merker seg, på rommet vårt så var det vann og atter vann. Litt. Dette må vi få med. Jeg har ikke vært med til den faktisk, ikke. Jeg har ikke vært her, men vi skal se hvor mye godt vi gjør her. Kom med klærne. Ja, vi kjenner... Oi. Nei. Skal se, off. Å, fytt ikke at det. Ja, her lukta jeg. Det var det jeg var redd for. Nei, hoppas på. Hva var det jeg sa opp her? Vi har suttet på vaskemaskinen vår. Nå må vi se. Det er ikke rart det lukter. Se her, da. Å, fy. Her. Her har vi da... Når de danner å ordne maten sin, veldig ordentlig. Skal vi se. En sjokolade. To sjokolade. Tre sjokolade. Og fire sjokolade. Det er bra. Skjønne. Skal jeg se inni. Vent da, jeg må gi sensor inni her. Fem sjokolade. Kinderegg. Kinderegg. Masse brus. Inne mer kinderegg. Nei, dette er skandale. Gutta, stryk. Den er min da. Bare frukt her. Oi. Liker ikke godt ut. Ja. Det lukter litt bedre her da. Her er fint faktisk forhold til rommet her inne. Se her da, vent da. Vann. Se, bretta klærne lagt inn i skapet. Vann. Hengt opp jakkene. Skoa på hylla, ja. Det er ikke gæren det her, synes jeg. Simen har akkurat det ordnet med senga sin. Nei, det var litt uten å re opp seg. Nå kastet han alt inn i skapene. Nå skulle jeg morra meg, så skjedde det. Spesiell lukt. Ja, det er litt spesielt. Hallo, jeg har ikke naken. Hallo. Vi kommer og filmer litt på rommene her. Her er bra, det er bra. Fint da. Her er vi litt mer etablert igjen da. Til Engstrømsen og Martinsen som har kontroll på det. Så det er litt bedre igjen da. Lukter godt da.
Her har vi Brothers. Her strøken. Her strøken fra Sanger. Guttene her, er fri. That's the best song today. You have to learn to dance this song. The first time it's organized. A room. That's a thing, huh? What are you on the side? Vad är det som säger då? Ta den kameran här, hoppas. Ja, ja, vad är det? Ja, sen. Ja, men nej, no, don't feel this. This is X. Ja? Ja, det är lätt att bli. Jag gör det också. Tack för att jag har lagit istället. Ja, så det är... Ja, Alexen. Bli med Alexen. Ja, Alexen da. Stille og rolig. Hvile meg litt. Ja. Kommer jo ikke på trening. Seriøs. Masse vann, ser du. Og en del snop. Lærte noen ganger nå, så jeg har ikke noe problem å finne roen her, for å si det sånn. Og sånn en av dagene våre, det er to økte om dagen, og så er det rett opp på rommet og hvile og spise. Sove en liten time, og så har jeg trening, og så er middag, og så er det jo kveld. Og møter. Og det er ikke så veldig mye å finne på, egentlig ikke.